Ai, vi er helt ute av kontroll! Strålen tok dere også! Jeg er helt ute av rytme! Jeg har null kontroll over dansingen! Og jeg kan gjøre det mye bedre enn dette! Skikkelig ukult! Du må følge strømmen, Kia! Jeg sa jo at vi burde ha sjekket ting først! Ja, og flytte folk unna fungerer jo ikke! Se, alle danser seg tilbake til meteoritten! Ok, Jay, la meg skanne situasjonen. Hattie og Galactusnail har på seg merker som må blokkere signalene fra den kunstige meteoritten. Jeg skal prøve å få bort de merkene. Men perfekt timet danselinja super grilte av! Bomma! Hoppende ninja! Til og med drillstaven er helt sprø! Kan vi ikke prøve min eller Jays plan nå? Nei. Best vi holder oss til min. Vi må redde alle først, så vi kan komme oss tilbake til pappa. Ellers blir den spesielle kvelden hans ødelagt. Jay, vi må deaktivere de merkene. Sikt på dem med musikkblasteren. All right! Trommetreffer! Ja, for en ny dans! Ikke til å tro! Nei! Hattie's booster har nesten fulladet meteoritten! Jeg må komme opp med en ny idé! Ok, men ideene dine har ikke fungert, Kia. Ja, vi må samarbeide! Akkurat nå er det for mange folk nær meteoritten. Hvis jeg kan få fri sitt, kan jeg ødelegge den. Men jeg er avhengig av at dere stopper den sneglen. Hæ? Ja, men hvordan? Sjekk de sprø bevegelsene våre! Kanskje den sprø dansen kan være løsningen? Hva om vi prøver å følge strømmen? Må følge strømmen. Jeg må følge strømmen. Følg rytmen min, alle sammen. For dere vet, venner som danser sammen, holder sammen. Ja! Super! Mål og fru Busi. Mål og Zane. Endelig skal jeg få demonstrere mine rå skatetriks. Hæ? Hva er det de gjør her? Bra! Samme det. Jeg vet nøyaktig hvordan jeg skal få rampen for meg selv. Tid for nørd til matet, danseforstyrrelse. Hei, hei. Jeg kjenner Vuka Vumbibber. Kan du den dansen, Kia? How's it say? Ja, jeg skal vise deg. Oi, fantastisk. La meg se om jeg kan gjøre den. Oi, han er kjempegod. Ninja. Det var helt utrolig kul, Zane. Få se om jeg også kan gjøre det. Ikke verst, Kia. Men klarer du dette, da? Det går bra om du ikke kan det. Det er temmelig vanskelig. Nå, vent. Det er klart jeg kan gjøre det. Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.